Barsnakk spalten. For en spalte det skal bli. Yes. Da har du fått et spørsmål foran deg. Jeg tenkte du kunne få lov til å lese det første spørsmålet. Mm. Da er det noen som har krysset av at de er mellom 13 og 15 år. Er på hytta og er ene barn. Mamma og pappa drikker hele dagen, hver dag nå, siden de har fri. Jeg har ikke et eget rom på hytta å være alene på, så jeg må sitte ved siden av dem i sofaen, hvis jeg ikke går inn på do som nå. Hva kan jeg gjøre? Ja, det er vel sikkert en kjent tematikk for deg også, sånne type meldinger. Mm. Ja. Mm. Det er ikke så veldig hyggelig å være på den hytta da. Jeg føler det liksom litt sånn i kroppen. Mm. Og det der å måtte sitte inne på do liksom, at det er det eneste fristedet ditt, og at utenfor den doen så er det bare kaos, høres det ut som. Ja. Det, sånn er det litt å være mamma av og til, bare å si, uten at det er litt bedre enn å sitte av og til på do. Men det her er på en måte litt annerledes. Og det er ikke så kult å gå utenfor hytta heller. Det står ikke liksom hva tid det er på året, men akkurat nå så er det vinter, og det er veldig kaldt ute. Mm. Kulten har liksom kommet til Norge sånn, siste ukene. Det er ikke så kult å drive og henge utenfor hytta alene. Det er nok ikke så lett å snakke med foreldre sine heller når man er på den hytta. De er sikkert i gang med drikkinga. De har sitt på en måte. Ja, de drikker hele dagen. De har planlagt å glede seg til å være på hytta og kose seg veldig, sånn som veldig mange voksne gjør med alkohol. Jeg tenker jo at jeg kanskje ville ha startet med å si så tøft av deg at du har funnet ut at doen i hvert fall kan være litt sånn et trygt sted. Mm. For jeg tolker jo at okay, nå har du gått inn på do for å snakke med noen. Mm. Så det ligger jo i hvert fall et ønske om litt sånn selvbevarelse i det. Ja. Og kanskje prøvd å fått samtalen og fått litt mer ut av det da. Mm. Hvordan er det å sitte der nå? Mm. Hvordan skulle du ønske at det kunne vært hvis du kunne sagt noe til dem på andre siden av døra? Hva kunne du tenkt deg å sagt da? Mm. Og jeg opplever jo ofte at en del ungdom da er ganske tydelig på at nei, jeg ønsker jo bare at de skal ta det litt med ro. Ja. Altså det er et eller annet med det at det kan høres veldig sånn dramatisk og voldsomt ut. Å herregud, det er full, og det er sikkert full fest, og nå må politi og barnevern inn. Og, ja, men noen ganger så er det liksom bare sånn, kan dere ta det litt med ro? Ja. Det er ikke så hyggelig for meg når dere er sånn, på en måte. Men det er jo en dritkjip situasjon. Ja. Og jeg tror mange barn opplever det. Jeg tror, og uten at foreldrene har noen store rusproblemer, så tror jeg det er jo en sånn situasjon mange snakker om i jula, ikke sant? At det er den ene kvelden jeg gruer meg til, fordi det blir litt mye akkurat da. Ja. Det er ikke nødvendigvis et problem til vanlig, men akkurat når vi drar på hytta, eller det er julaften, eller det er påskeaften, akkurat da, så forandrer mamma eller pappa seg såpass at det er ubehagelig. De drikker jo hele dagen, hver dag, men vi vet jo ikke noe om det, liksom, hvordan blir de når de drikker. Mm. Er det sånn, sovner de? Blir de sinte? Mm. Blir de voldelige? Mm. Blir de bare glad? Liksom, det er jo... Det er jo veldig stor forskjell. Er du redd? Forskjell. Finnes det noen nabohytter? Ja. Altså, ja. Det er jo så... Ja. Så det er liksom hvordan har den personen det? Hvordan har du det akkurat nå? Enig liksom. Og så tenker jeg jo som du sa, Tala, at det er nok kanskje vanskelig å snakke med foreldrene, men jeg hadde nok kanskje oppfordret til å gjøre et forsøk likevel, men at man da i fellesskap, som Mari sier, kan tenke gjennom hva har du lyst til å si til dem, hva er viktig for deg at de forstår, så forteller litt om sin egen opplevelse, da, hvordan det oppleves å være deg på den hytta akkurat her og nå,
Og så er det ikke sikkert at det blir tatt imot på en ok måte, men da har man i hvert fall gjort et forsøk. Mm. Og vi vet jo at innimellom så kan det jo funke også. Sånn som du sier at kanskje har foreldrene bare, altså det er bare fest og gøy liksom. De koser seg og ler og tuller og tøyser og tenker kanskje ikke over at det kan være ubehagelig for barna heller. Mm. Ja. Mm. Ingen sånn fasitsvar på sånn typisk dilemma, tenker jeg. Skal vi ta neste? Mm. Dette her er også samme alderskategori, 13-15. Hei, jeg har en venninne på skolen som har fått stempelet narkobarn. Er det noe jeg burde gjøre, både for henne og mot de som kaller henne det? Marius, vi kan vel bare starte med å si at både du og jeg har jo fått det slengt etter oss i oppveksten. Mm. Du bodde sammen med din mor med rusproblemer, og fikk høre at du var en narkounge. Ja. Og jeg bodde jo også en del av mine år på en rusbehandlingsinstitusjon som lå rett ved siden av skolen. Altså var min mor da, som var i rusbehandling. Så jeg husker jo, selv om jeg hadde det ganske bra på skolen, men jeg husker jo også at jeg fikk høre liksom sånn, Martine narkoman, fordi at jeg bodde jo der hvor alle de andre med rusproblemer, eller narkomane da, som man da ofte kalte det. Sånn at det er jo, det er dessverre sånn at barn og ungdommer, de kan finne på å kalle hverandre stygge ting. Ja, og ofte tror jeg det kommer kanskje litt hjemt ifra, at man har plukket opp et eller annet som noen voksne har sagt om andre voksne, eller om de barna, eller ja. Men her tenker jeg jo at det er en veldig fin venninne da, ja. Eller venn, en venn i hvert fall, så vet vi, som på en måte har venninne som har fått dette stempelet, og vi vet jo ingenting om hvorfor venninne har fått dette stempelet. Men denne vennen spør jo, er det noe jeg burde gjøre både for henne og mot de som kaller henne det? Så, altså det er jo en kjempefin person som tar kontakt her, som virkelig vil stille opp for vennen sin. Det er utrolig fint. Så først og fremst masse ros til den personen. Men så er det litt før vi liksom går inn på det, opplevde en av dere noen gang at noen av vennene deres stod litt sånn opp for dere? Nei. Jeg bytta skole. Ikke i den sammenhengen, på en måte. Men hva hadde vært godt, tenker dere? Hvis noen skulle gjøre noe, hva hadde dere likt da? Det kan jo være så enkelt som at den vennen sier sånn, hei, kutt ut med det der, liksom, la være. Uten å, fordi jeg tror jo veldig mange av oss som har vært i den situasjonen, vi skammer oss jo veldig mye i utgangspunktet, og i hvert fall jeg kan tenke at jeg ville jo ikke at det skulle bli noe større greie, ikke sant? Jeg ville ikke at det skulle få noe mer oppmerksomhet. Men hvis en venn bare hadde sagt sånn, hei, du la være, til den som hadde sagt det. Det er ikke noe kult. Mm. Ja, så vet man i hvert fall bare sånn, ok, men jeg har noen på laget mitt her. Som, ja, det hadde vært godt hvis noen andre kunne si det jeg følte da. Ja. Sånn, rett og slett, vet du, det er ikke noe ok å si sånn. Mm. Det er ikke snilt gjort. Det er bare sårende, og da er du et skikkelig drittmenneske. Ja. Det hadde vært litt sånn godt. Mm. For det er i hvert fall det jeg tenker tilbake på med en del av de tingene på skolen, med ja, sånn drittslenging og på ting som har, ja, men det er jo ikke jeg som er litt alt, liksom. At noen kunne vært litt sånn på, da, på mine vegne, og sagt at sånt gjør vi ikke. Altså, ærlig talt, vi er mennesker, hele gjengen. Mm. Sånn sier man ikke om andre, på en måte. For det er noe med å ha noen som stiller opp for det. Mm. Og jeg tenker jo at hvis man... Altså, dette spørsmålet er jo på en måte helt sånn. Jeg får jo lyst til å ta denne ungdommen og litt sånn... Hvor mange penger vil du ha? Du er bra menneske. Sånn. Jeg tenker jo også at den personen som har sendt inn spørsmålet kan jo også ta en prat med venninnen sin og si at du, jeg har hørt at det er flere som kaller deg det. Hva synes du det er best at jeg gjør hvis noen... Ja, og si liksom sånn, jeg synes ikke at det er greit, og som venn så er jeg for vondt inni meg når jeg hører noen kalle
kaller det, og jeg kjenner at jeg vil gjerne støtte det. Mm. Så hvordan hadde det vært, hva hadde det vært den beste måten at jeg kunne gjøre det på, for jeg vil gjerne gjøre det. Mm. Altså kanskje finne ut, bli enig om noe hun kan si det. Mm. For en av de andre, eller liksom, noen ganger så kan ungdommer også, eller tåle ganske dårlig å bli i rette satt foran andre. Det kan gjøre liksom ting verre, så noen ganger bare ta den personen litt til siden og si sånn, kom vi i går. Hei, du, det er ikke greit. Du burde ikke behandle andre sånn. Mm. Bare gå direkte til den personen. Bare sånn, jeg trenger å snakke med deg, for jeg har hørt ting du har sagt, eller sett at du har skrevet det i en melding eller chat. Eller. For det er liksom sånn, jeg husker en gang, så var det en jente som opplevde at det var et nakenbilde hun hadde sendt til en gutt i klassen, at det ble vist rundt og spredt, og de guttene begynte liksom å herske litt over henne og si sånn, ja, plukk opp den penna der, eller gå og kjøp mat med på Mac-en, eller så vise senere bilder, eller liksom, så hun ble liksom nesten sånn slavere. Og så var det en av de mest populære, sterke guttene i klassen, som bare gikk og snakket til de guttene som gjorde det, og så sa fra liksom, og gikk sånn, vet du hva, sånn her kan ikke du behandle henne, altså. Det der er slemt gjort, det må du slutte med en gang. Og de slutta liksom. Så det å liksom være en sånn kjernekar, som Kripos kaller det, de som tør å stå opp for andre og si fra. Uansett om hva slags kjønn du har, så er det liksom, og hva det handler om egentlig, om det er narkobarn, eller om det er et nakenbilde, eller at folk blir kalt stygge ting. Ja, for det er jo en form for på en måte mobbing, i hvert fall hvis det er gjentagende. Ja. Så jeg tenker jo også sånn, det er jo ulikt hvordan man vil få hjelp, da, hvis man kan kalle det det, men at du opplever at du har en venn som støtter deg på en eller annen måte og som vil være der, det tenker jeg, bare det er liksom mye verdt da. Og hvis det ikke gir seg, så må man som en god venn faktisk si fra til en lærer man stoler på, eller til en helsesykepleier på skolen. Altså, hvis det ikke gir seg, så tenker jeg at da må man faktisk be om at noen voksne kommer inn og hjelper til. Også fordi at det er jo en del som driver den type mobbing og trakassering, gjør jo det som en beskyttelse av seg selv. Jeg har vært på begge sider av den skalaen, på en måte. Så, og ingenting av det er greit, og ingenting av det egentlig er en bra ting. Men jeg synes det viktigste er liksom den der, ja, akkurat den der, vær tydelig med vennen din. Bare, vet du, jeg hører hva som blir sagt, jeg er ikke enig, jeg er her for deg, og du må bare si fra, jeg er villig til å liksom ta kampen for deg på dette. Jeg tenker det er viktig det du sier deg, Marius, med å etter hvert, eller altså koble inn andre hvis det ikke hjelper. Fordi hvis man er 13, 14, 15 år, altså jeg følte meg som den største i verden da jeg var på den alderen, men det er et stort ansvar å bære som venn også, og kjenne på at det er ikke ditt ansvar at noen idioter på skolen kaller venninna di for det. Du kan på en måte gjøre mye som venn, men det er ikke ditt ansvar å få dem til å slutte. Det er noe med det. Og det er jo på en måte alle sånn, alle mobbing og sånne type krenkelser er jo en form for psykisk vold som setter seg i kroppen. Og jeg ser jo, vi sitter jo sammen inne i et rom og spiller denne podcasten, og liksom, når du leste opp, så ser jeg jo liksom, jeg ser jo kroppen når dere reagerer, og Marius bare sånn trekker pusten. Altså, det sitter jo på en måte i kroppen så mange år etterpå. Det gjør det. At du kan kjenne en følelse i kroppen, eller sånn, det kommer tilbake, for det har blitt lagret, liksom, det er et slags sår da, som har skorpet på seg, kanskje. Psykisk vold er veldig skadelig, sånn at det må man stoppe eller få hjelp til at det stopper. For det skader andre. Og det bare gjør den skammen enda større, tenker jeg. En ting er å ha kanskje noen foreldre med rusproblemer, men også i tillegg at folk kaller det for narkobarn, eller sånn, det gjør jo
Det gjør det bare enda større og vondere. Mm. Mm.